først og fremst gratulerer med dagen, ordfører. Tusen hjertelig takk. Hva skal vi et slikt bygge en slik dag? Nei, men man sier at dette er en festdag for hele kommunen. Endelig så har vi fått den offisielle løftningen på helsetunene våre. Det har vi jo selvsagt ventet på lenge. Vi tok det i bruk i januar, så... Ja, men som alle kjenner til, så har det vært en korona her som man hadde ventet. Så, men endelig i dag, så var det, selv om det var kaldt, så var det mange som deltok, og det er vi utrolig selv for. Du har fine gjester her. Naboordførerne, Knut Arne Fjelltun fra Nord-Aurdal. Hva skal vi si til Øystre Slid i dag? Nei, men du sier gratulerer med dagen, og gratulerer med et nytt flott bygg. Flott helsetun, og jeg må si imponert. Det skal bli artig å se det innvendigt. Vi får ikke gjort det i dag, men jeg kommer nok 18 dag, så vi vil se det innvendigt, så det skal bli spennende å se. Det ser veldig bra ut. Du har hatt bygging i Aurdal. Fortell om prosjektet der. Ja, vi driver bygget i Demensboliga ute i Aurdal. 16 plasser. Så blir, nei, 16, 24 tror vi det. 24 er det. Så det blir spennende å se det med. Det skal øvnes ved nyttårstiden. Så vi har vært ute på befaring, og det ser veldig bra ut, så det blir spennende. Hva sier de vestre til de Øystein en sånn dag du holder? Nei, jeg må støtte Knut Arne og si gratulerer med dagen. Det er jo det er en stor dag for oss i lille kommunen etter her. Og, det er et flott bygg. Jeg har vært så heldig at jeg får sitte innvendig før med de å planlegge lignende bygg i Vestre Slidre. Og det var litt interessant å se det innvendigt under planleggingen, så jeg får spørre inn og sitte. Jeg var veldig imponert over alt sammen, og godt planlagt og godt plassert. Ja, for det er jo fjellkommuner alle tre, og det er jo ikke så veldig befolkningstette, får vi si sånn, men dere satser frest. Ja, det er klart man må satse på å ivareta hele samfunnet, og da er eldre en viktig ressurs å ta vare på. Og da har vi ingen valg, men vi må bygge ut for fremtiden, slik er det. Og Derek, hva har vært utfordringen? Nei, utfordringen var jo for det første å finne i den plassering til dette her, så det diskuterte med en del, og så er det klart finansiering til et så stort bygg som dette, det er jo alltid krevende, men vi var jo ute i den tiden så Husbanken hadde gode ordninger på det, så vi fikk jo 92 millioner i tilskudd, som egentlig var årsaken til at vi kunne by. Og så er det jo da, med den perioden vi har bak oss med pandemi, så er det, har vi vært heldige. Det har ikke vært smitteutbrudd. Vi har stort sett fått levert det som skal leveres til rett tid. Så litt små forsinkelser, men tross alt så gikk det veldig bra. Så prosjektet har ganget som forventet, egentlig. Og du har kapasitet på kjøkkenet til meg her. Det er godt bygd. Ja, det var i kjøkken var jo en av de tingene med yngstehus, men ikke trodde man fikk mulighet til å bygge, men så ble det beregnet inn i arealet for tilskudd, som fikk det med der. Og da heldigvis så fikk vi til et kjøkken, og det er vi veldig stolte til at vi har et supert kjøkken her på helsetunet. Sier gratulerer med dagen en gang til, og lykke til med feiringen. Tusen hjertelig takk.